Tidligere på Farmen. Ny stor bonde er Ingunn. Ingunn ble valgt til ny storbonde, og valgte Unni og Silje som hjelpere. At Ingunn ikke har vært meg som hjelper, det skjønner jeg veldig lite til. Hun må være noe sur på meg til en annen slags måte. For jeg er jo et tannhjul som holder maskineriet i gang. Og som storbonde måtte Ingunn velge førstekjempe. Det er en person som er veldig, veldig flink å jobbe. Samtidig så han nok irriterer en god del i gruppa. Hugo. Jaså, hvem er jeg irritert? Ingen som vil se hvem som er irritert over meg. Jeg har vært irritert på det. Jeg har aldri hørt noen som er irritert over meg. Og det er ingen som har jobbet så hardt over meg. Så jeg synes Ingunn har mest av litt grep ennå. En del av ukesoppdraget er å felle og barke flere trær i skogen. Mens Christian, som har skadet hånden sin, får bli igjen og stelle på gården sammen med Lene Marie. Det er veldig mange nå som tror at hånden min er ekstremt vond, men hånden fungerer helt fint. Jeg og Lene, vi har startet vår egen lille bygeskjeft. Vi lager oss mat når vi føler for det, egentlig. Jeg vil ha en relativt avslappet tilværelse her, så jeg gidder ikke gå rundt og tenke på å være sulten. Nå den siste tiden så har jeg lest veldig mye gårdsboka. Men det er fordi at jeg skal ha en fordel hvis noen velger å ta meg som andre kjempe. For da kan jeg kjøre det litt på kunnskap. For jeg tror jeg er veldig mye mer teoretisk anlagt enn det Hugo er. Så da håper jeg han går på en smell der. Hvor mange egg legger gåsa? Ett. Ifølge levetiden, nei, i løpet av levetiden sin. Ja, jeg har ikke lest noe inn her. 10. 14 til 20. Ah, bra tippa. Bomma med mellom 4 og 10, da, så jeg vet ikke hvor bra det var. Når jeg skal ut i kamp nå, så bør jeg jo vurdere om jeg skal ta en som faktisk jobber godt. Og der kommer dilemmaet mitt, og der kommer også et stort problem med Ingunns valg, at om ikke jeg fer, så fer antageligvis en annen som jobber godt. Så det der er litt en sånn ond sirkel nå, at guttene begynner å gå ut så fort. Så vi får se hvordan valget tar om noen timer. Er det bare en tallit i hver, tror jeg? Fordi at vi har hatt så lite korn. Så selv om det er hatt oppe i gryta, så sparer vi inn til neste grøtrunde, for vi har hatt så lite annet korn. Det er noe med at vi må spe det utover det vi har, at sånn at vi får mat i dag og i morgen. Ja, skjønner. Jeg kan love deg, det er ikke lenge til det blir kattstek her inne. Vi har ikke mye mat, for å si det sånn. Jeg håper at ukesoppdraget blir godkjent. Da jeg ser frem til, hvis vi får det godkjent, er at vi endelig skal få kjøpte inn litt mer mat. Vi er helt tom. Jeg tror ikke vi har et korn igjen til i morgen. Deltakerne ligger godt an med ukesoppdraget. Men dohuset, som ikke ble ferdig forrige uke, må også ferdigstilles for at oppdraget skal bli godkjent. Er det ferdig med takene? Nei, tak er ikke helt ferdig. Jeg har nettopp snakket med Hugo om det. Okay. Mangler en stein og to, også disse her bordene. Ja.
Jeg vil bruke han der 120%, og så vil jeg gi en god del av de andre gutta pause. Det er jo noen av de er grådig sletende, mens andre trenger å bli sleten. For å se det på den måten. Ikke for å være stygg. Litt, kanskje. Sliten ut så jævlig. Ja, det, jeg tenker, jeg synes det er på sin plass. I forhold til ukesoppdraget så ligger vi veldig godt an. Alt tømmeret er kommet til gården. Ellers så har vi jo lagt en korg, så er helt ferdig. Så nå mangler vi bare litt bær og sopp for å få fylt den opp, sånn at godseieren skal bli fornøyd. Katarina og Ann-Kristin har fått ansvaret for det som gjenstår av ukesoppdraget. Kurven de har laget skal fylles med sopp og bær. Man skal ha god tålmodighet for å plukke en del bær, altså. Ja, jeg satt akkurat og tenkte at det her er ikke greia mi, egentlig. Nei, vi kan bare plukke de her, og så går vi og ser etter sopp, og så kan vi plukke litt bær sånn innimellom, når vi ikke gidder å leite til sopp. Det er litt, da! Ja. Det. Det var skikkelig bra, da. Helt seriøst, vet du hvor vi skal finne folk? Ja, vi må bare gå og lete, men det her er for tørt, liksom. Okay. Og så må du ikke bare gå og se, liksom. Du må gå inn til gran, til trærne, liksom, og løfte litt på ting og sånn. Nå er det noen spesielle trær de liker så løst på. Det tror jeg ikke. Nei, jeg vet ikke, det er derfor jeg spør. Er det her noe vi kan spise, eller? Hva? Disse soppene her. Nei, det der er sånn der som vokser på stubben, det der, tror jeg. Jeg har null peiling på sopp, da, så egentlig var jo dette et dårlig valg av arbeidsoppgave. Jeg er kjempesulten, jeg. Jeg er kjempesulten. Jeg er faktisk så sulten. Kan vi åte frokost, da? Ingenting. Sulten. Fire korn og to glass melk. Ja. Men da har vi snart fylt den kurven nå, eller mangler vi? Jeg tror vi mangler litt sopp. Ja. Har du ikke sett Katarina? Ok. Har du peiling på sopp? Nei, jeg kan ikke sopp i det hele, men jeg skal finne ut av det. Vi plukket jo det vi så, liksom. Bortsett fra de daue kvalitene. Vi fant jo masse kantareller, men de var liksom rotten eller inntørka. Ja, nettopp. Det var liksom ikke noe som ta det med. Men vi burde jo hatt litt oss selv, da. Vi har jo ikke mat, vet du. Nei. Så, men det er først og fremst godseieren, så får vi heller pine oss selv litt. Ja, vi har i hvert fall litt korn. Ja. Vi plukket vel et par never tyttebær og en 7-8 sopp som vi ikke kan spise, tror jeg. Det var vel den soppen vi fant. Jeg vet ikke hvor godt vi leita, men vi prøvde så godt vi kan i forhold til at vi aldri har vært på sopptur før, noen av oss. Overrasket meg ikke at de kom hjem uten sopp. Overrasket du deg? Nei, takk. Jeg tenker ikke så stygt som deg. Lissa. Jeg tar opp den rota som er der, så skal vi gå opp på det. Etter at Ann-Kristin og Katarina kom nesten tomhendte tilbake, har storbonden sendt nye folk inn i skogen. Det er like før mentor kommer, så det begynner å haste med å få fylt opp kurven. Skal man klare å få de bærplukkerne fulle? Velkommen. Takk, takk. Dere har vi ventet på. Takk for sist. Da spørs du om du har ventet på noe godt, da. Ja, vi håper jo på at det er positivt. Hei. Takk for sist. Ja, er det bra? Ja, det går tålig greit her. Jaha. Det
tror ikke vi har mat til i morgen, men vi får håpe på positivt innslag fra deg i dag, så kanskje vi ordner det. Ja, det kommer jo an på jobben du har gjort, da. Ja, det kommer det. Skal vi gå oss og se litt rann? Mm-hmm. Det er litt moro til å se på dette her dohuset vårt, ja. Hvordan det har blitt der. Ja. Imens er det en hektisk innspurt for å få fylt opp kurven med sopp og bær. Det her er så irriterende å gi bort til godseieren at jeg kan ikke få sagt det. Nei, jeg tenker å ta maten min. For lille maten vi klarer å finne stavrøvelse. Altså, han er så frekk og ber om det når han vet at stavrøvelse er brunnet opp. Ja. Ser skikkelig deilig ut, da. Kanskje legge opp en litt mer sopp på den andre siden. Fy fløten, altså, vi har vært så flinke. Alle sammen, da. Bær og sopp og... Se, her er det blitt vindskyer, ja. Ja, men det er fint. Da regner vi det omtrent smakelig ut da. Ja. Om dog forsinket, så ja, da, ja, men, kjenner dere på at dere er ferdig nå i hvert fall. Ja da, ja, vi er fornøyde og rekner det som avsluttet prosjekt. Ja, ja. Ja, men da får vi vel ta en titt på det dere har gjort denne uka da. Ja. Da tror jeg vi begynner med kjæringens oppdrag. Ja, Korgo, den står her inne på kjøkkenet. Ja, så den kan vi gå inn og se på. Da går vi inn og se. Ja. Det blir spennende. Ja, dere har fått splittet, så dere fikk laget god bånd, ser jeg. Ja. Ja. Nå stod det jo i ukesoppdrag at det var bare en veiledning den vi fikk hos deg. Ja. Så at den kunne være litt kreativ selv, og da, da har de valgt å være. Ja. Og det var alt dere har funnet i skauen? Ja, vi fikk beskjed om å fylle Korgo, det har vi gjort. Ja, så... det, ja vel. Mm-hmm. Ja. Ja, ja, da har jo du fått det, så da får vi vel gå ut og se på tømmerdriften deres da. Ja, det er det tømmerstokkene. Mm. Jeg er litt usikker på om stokkene er helt 100% sånn som de skal være i forhold til mål og... er et par centimeter kortere på enkelte stokker, så jeg håper han har mye god vilje å godkjenne det likevel. Så her ligger produktet? Her er produktet. Ja. Så nå er vi spent på dommen din. Det er jo antallet da. Det er en mer. Ja. Ja. Så det er jo det er positivt. Veldig bra det. Her har vi vel en liten en. Der stod det 14. Mm. Og målet var 15. 15. Ja. Det er et par der som er ganske marginale. Som kunne... ja. Med tømret så var det jo to som var for små, da. Men det går vel ut ifra at dere har målt før dere barka, kanskje? Det er det vi har. Ja, så det er feilen som har oppstått der. Ja. Og som kompensasjon for det så er det jo en stokk mer enn det kravet var, så jeg tror det at vi går for at det er godkjent denne gangen. Den trengte vi. Det trenger det. 50 taler. Tusen takk. Tusen takk. Yay! Det er så bra. Nå er vi i boks. Yay! Nå fikk vi fyllpott. 50 daler. Så det er bra jobba. Det har vært et enormt, enorm innsats. Jeg føler at alle har jobbet steinhardt på dette ukesoppdraget. Og det jeg føler har bidratt mest er jo storbonden som har klart å fordelt oppgaven såpass bra som Ingunn har gjort. Så jeg tror sjefen er den som skal ha krediten her for at det har gått så bra. Det nærmer seg andre kjempevalg. Og førstekjempen Hugo må finne sin motstander til tvekampen. Det er skummelt at du vel ikke greier til kampen. Nei, det er noe så, men... men jeg er jo for å nurre. Hvis den har en fantasi om å vinne hele greien, så kan den være redd for det. Jeg må bare ta som det ikke er. Ja, sant. Du vet ikke at den liker veldig godt. Ja, takk for sammen.
Så det... Jeg skal ta det i tvekamp. Ja, det kan godt en gjøre. Det får tida vis da, hvis vi møtes. Men jeg venter. Mm. Det er mange som har sagt det til meg i livet. Hvem skal ta meg? Det er ett. Det er typen vi sitter på her, altså. Så skal jeg komme tilbake som en bitch jeg havner. Jeg skal gjøre sitt livet surt for noen. Her er det jo ingen som får pese. Stakka. Jeg føler vel at han, Hugo vil vel en som han er nødt til å kjempe hardt imot. Så jeg føler vel egentlig at de fleste på gården, de fleste guttene der, er en ganske riskelig situasjon akkurat nå. Hvem tror du han har det? Det var ikke godt. Så det er vanskelig å si, men jeg håper at det er Hugo som går. Ja, men det vil jo liksom helst. Det er jo ingen tvil om. Man tør jo helt ikke da, Kristian, fordi han vet at han ikke har fint nok kunnskap. Nei, jeg mener... En real kamp bør ikke være styrke. Eller styrke i den forstand. Kan være at han tror at han er bedre enn meg i kunnskap, og vi kjører en skikkelig kunnskapsbattle. Mm. Kan han være mye bedre enn deg, da? Nei, tvil jeg på. Jeg har mine tvil. Ja, ja, ja. Sant. Men... Man vet aldri. Men jeg skal jo ikke leve på det at jeg er best i kunnskap heller. Jeg har et stort problem med at jeg ønsker en ordentlig fair kamp. Mm. Ikke sant? Men så har jeg et problem der med døvkjøttet rundt omkring. Ja. Ja. Så hva gjør han? Ikke sant? Hvis jeg ikke velger Kristian, da, så får jeg alltid han ut en gang. Hadde jeg vært det, så hadde jeg vært Kristian. Ja. Du kan ta han i hva som helst. Ja. Hva som helst. Hva som helst. Til og med kunnskap. Ja. Siden jeg har ikke vært med på noen oppdragene, så... Han, det kommer til å komme spørsmål fra oppdraget. Ja. Han har ikke vært med på oppdraget. Han har satt der inne og pusset, koset og ikke gjort noe. Ja. Som andre kjempe har jeg to valg. Enten så tar jeg den som jeg føler, en av dem jeg føler en sterk konkurrent for meg. Eller så prøver jeg å luke bort det kjøttet. Så jeg er veldig tvil på hva jeg skal gjøre. Førstekjempen Hugo og den han velger som motstander til tvekampen skal tilbringe natten i hvert sitt kjempehus. Disse ligger på hver sin øy i innsjøen ved farmen, og der skal de to kjempene være helt isolerte fra de andre deltakerne frem til tvekampen. Hei! Hallo. Hugo, du ble valgt til første kjempe. Ja. Men forrige uke så valgte du Ingunn som hjelper. Mm. Og nå slår hun ditt rynne med å gi første kjempetittelen. Hun gjør sine valg, jeg gjør mine valg. Så det er full respekt for. Du trenger ikke være enig i valgene, men valget er gjort. Følgene blir deretter. Ingunn, angrer du på at du valgte Hugo som første kjempe? Nei, jeg står 120% på valget mitt. Det gjør jeg. Tror du at han kommer til å hevne seg på det hvis han kommer tilbake til gården? Det har vi tid å vise. Jeg satser på at jeg har rygg til å bære deg uansett. Hugo, du må velge en gutt som andre kjemper. Kom hit. Når du skulle velge din motstander, hvordan har du tenkt? Først så tenkte jeg det at... Jeg ønsker å velge den personen som på en måte gjør minst, men spiser like mye, og det er Kristian. Men jeg har forandret litt mening. Jeg vil ha en verdig motstander. Jeg vil ha en god kamp. Jeg vil møte noen som har balls, noen som har mot. Det vil jeg møte. Hugo, ja. Hvem vil du ha som andre kjempe? Andre kjempen er Ruben. Han sa til meg, Ruben, at okay, hvis jeg vil ta det andre kjempe, så skal jeg velge en gren som er slå sagt at ingen slår meg. Så det er spennende å se om han gjør det. Ruben, er du overrasket over at du er andre kjempe? Nei, overhovedet ikke.
jeg føler at alle her er verdige motstandere til den karen som står der borte, så det... Jeg ser frem til det her. Det blir artig. Tror du at du kan slå en Hugo? Absolutt. Hugo og Ruben, dere skal være med opp til gården. Pakke sakene deres og bli med ut til hver deres kjempeøy. Jeg tror ikke Hugo faktisk hadde baller nok til å møte hverken meg eller Geroe. Han vet vi er hans største konkurrenter. Jeg synes han var litt feig i valget sitt, Hugo. Jeg hadde trodd han ville ha en litt sterkere konkurrent. Han Hugo blir en tøff motstander. Han er jo sablet sterk. Men min fordel i kampen mot Hugo, det kan være eksplosiv. Og jeg vil prøve å finne en gren der at det eksplosiv vil gjøre mye godt for meg. Det blir en kamp uten likhet. Jeg skal gi alt jeg har. Hvis jeg forlater farmen etter trekampen, så vil jeg bli veldig overrasket at jeg vil forlate den, for jeg har en sånn god følelse på meg på hele opplevelsen her, på at jeg skal være veldig lenge. Jeg har en veldig god følelse på at jeg kan vinne. Jeg velger jo Hugo for at jeg ønsker han vekk fra farmen. Jeg får bare håpe at jeg har rygg til å bære en eventuell belastning det kan bli med å ha han fortsatt her på gården. Det blir utfordringen i hvert fall. Straks på farmen. Vi er like sterke begge to. Jeg er nok redd for at Hugo er litt sterkere. Jeg har ikke noe sansen for Hugo, da, så... Vi får se. Vi tar imot våre to kjemper. Når det gjelder kampen, så storgleder jeg meg. Jeg har en sånn god følelse inni meg. Jeg er ikke nervøs i hele tatt. Så for meg er det en fryd. Det er en fryd å være her, og en fryd å bli utfordret i en kamp. Og jeg har en veldig, veldig god følelse på at jeg greier å slå den. Så tiden får vise hva som skjer, men god tro har jeg. Jeg tror ikke Hugo synes det er veldig mye positivt om meg i dag. Han tror jeg driver med et eller annet skittent spill. Men det gjør jeg rett og slett ikke. Jeg liker han bare ikke, så enkelt er det. Jeg velger jo Hugo for at jeg ønsker han vekk fra farmen. Med en viss fare for at han vinner kampen. Ingunn er nok litt nervøs for at jeg skal komme tilbake. Tøst jeg kommer tilbake, så jeg spørs om hun angrer seg at hun har vært med LL. Hvis noen ønsker å få meg ut, da skal jeg sørge å få dem ut. Det er det som er krig. Ruben, som er andre kjempe, må snart velge hvilken gren han og Hugo skal møtes i. Øvelsene andre kjempen kan velge mellom er øksekast, bryting, saging, slegge, bæring av staur og kunnskap. Velkommen! Takk. Har det bra natt? Det har det. Er du nervøs? Nei, ikke det kampen. Jeg er ikke det. Du er sterk. Fysisk sterk. Jeg er eksplosiv. Jeg har mye å gi.
i kort tid, vel å merke, så jeg håper jeg kan gi deg en skremme litt i begynnelsen. Hva tror du Hugo er sterkest på? Han, Hugo er jo sterk som en okse, det er det som er litt skummelt. Han velte jo med på grunn av at jeg var litt stor i kjeften og lovet han en kamp som han vil sette pris på, og han vil like. Og da sa han jo selv at hvis du gir meg den utfordringen der, så tar jeg den. Så hvis ikke jeg hadde sagt det, så kunne jeg vel kanskje vært igjen på gården. Den greien du har valgt, den greien du føler sterkest i da? Jeg føler at de andre greiene der så blir jeg for lett i ræva, og så har jeg for lite utholdenhet. Jeg føler at den greien jeg har valgt, den går mye på teknikk. Ruben, hva har du valgt? Jeg har valgt slegga. Slegge, ja. Jeg har ikke mulighet på noen andre greiene. Tror du Hugo er god på å slegge? Han sier nå at han er verdens beste. Så da, vi får se. Vi får lykke til. Takk for det. Måtte han beste vinne. Det skal han jo. Vi snakkes. Det gjør vi. Ha det. Ha det godt. Tror du at de ti er over på farmen? Nei. Jeg føler at jeg skal mye lengre. Så hvis jeg går ut i dag, så vil det føles veldig uvirkelig. Jeg har vært stor i kjeften og sagt at ingen slår meg. I slegge, har jeg sagt. Jeg har bestandig vært stor i kjeften her. For det mener jeg ingen slår meg i slegge her. Og det har tydeligvis Ruben hørt. Så derfor utfordrer han meg det at hvis jeg tar han, så skal han slå meg i slegge. Så jeg er spent om han har vært det. Ruben har valgt slegge. Ja, det har jeg trodd. Det er det jeg sier, gutten der han har mot. Fantastisk her. Hva tenker du om det er slegge? Jeg har en voldsom slagkraft. Mm. Problemet mitt, det er hvis jeg blir for ivrig. Og hvis jeg bommer med spikar, da kan den fly ganske langt, og da er jeg tapt. Så jeg må rone litt. Men det blir en fartsfylt tvekamp, det er jeg mener om. Ja, det blir artig. Jeg synes, å, jeg gleder meg. Det blir kjempeartig. Lykke til. Takk, takk. Vi snakkes. Yes. Dette blir jentetur, vet du. Ja, ja, ja. Mens kjempene gjør seg klare til tvekamp, drar storbonden Ingunn og hjelperne hennes til markedet. De har med seg 50 daler for godkjente ukesoppdrag, samt melk, rabarbra og tyttebær som de håper å få byttet bort. Vi har ingenting til frokost i dag, så denne gangen så blir det nok også handler veldig mye fornuftige varer. Vi håper og tror at vi skal få lov til å, eller få muligheten til å kjøpe en pølsesnabb eller to for å få litt variasjon i kosten. Og eventuelt et fersk brød, det er sånn som vi drømmer om etter en hel veke med bare grøt. Det blir $5, da! Ja. Hei, hei! Men da syns jeg vi skal gå til gressaksen. Ja, det begynner med oss her. Rabarbra, som vi lurer på om vi kan få putte hos deg. Rabarbra kan jo være interessant. Ja, vi har sett at du ikke får rabarbra. Og så har vi tyttebær. Er du interessert i det her? Tyttebær er i grunn for lett å selge nå, så det kan være en grei ting enn å og bytte bort. Du vil satsa på to sånne. Ja. Har du plass i kålen? Ja, plass i blodkars og det her. Kjempeslatte. Oi, oi, oi. Og så kommer det gullerøtter. Oi, oi, oi. Trenger du noe purre, så synes jeg egentlig... Oi, ja, purre er bra. Ja.
purre er bra. Du skulle gjerne hatt litt løk for å gi litt smak for mye på suppa. Ja, det var litt lurt etter at det hadde gått av purre. Ja. Det gjør i grunn. Skal vi se. Hvis vi, da legger vi på to sånne. Ja. Takk skal du ha. Takk for handelen. Koselig. Ha det bra. Hei da. Ja, så. Jeg er ute for å shoppe. Ja, det er vi. Er du ute etter i dag, da? Nei, litt av hvert, men mest korn. Junior, tar du og måler opp den her? Havrekorn. Men vi må i hvert fall ha 5 kilo. Mm. Ja. Vi bør ha 5 kilo. 5 kilo poteter, ja? Mm. Det metter godt. 2,5 kilo til med havrekorn. Og så 1 kilo til med hvetemjøl. Og så lurer vi på om du er villig til å bytte, om du har brukt for mjøl. Egentlig har jeg ikke brukt for mjøl, da. Men kan ikke du få salade videre, da, tror du? Det ja, eneste jeg kan... Du kan få en ostebete, en liten ostebete kan du få for den. En liten ostebete? Ja. Det er flott. Da sier vi det. Ja, forresten. Du må handle så mye. Ta, gi dem hver sitt vinerbrød, du. Oi, oi, oi! Du får få det seg. Oi, det er flott. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Definitivt et høydepunkt hittil. Jeg ble sjeleglad, så man trenger sånne oppmuntringer. Og det var helt topp. Fikk godkjent ukesoppdraget denne gangen. Gratulerer med det. Takk. Det betyr at du, Ingunn, som storbonde, får en finalekniv. Ja. Den kan bli veldig viktig hvis du kommer til finalen i farmen. Så pass godt på den. Den er personlig og kan ikke gis til andre. Ok. Vær så god. Takk skal du ha. Ingunn. Jeg synes du har vært en bedre storbonde enn det Hugo var første uka. Kanskje en litt mer menneskelig på mange måter. Synes jeg selv i hvert fall. Der jeg åpner litt for at alle får delta litt, og alle får litt mer ansvar enn hva han hadde forrige veka i hvert fall. Hva sa du, Vigdis? Jeg synes at Ingunn har vært en veldig fin storbonde. Hun har latt oss få gjøre ting som også gutta kan gjøre. Da. Jeg tror andre jenter også har syntes det har vært veldig positivt. Så en topp storbonde. Og så har hun vært veldig flink til å rose for ting de gjør, og det synes jeg er veldig viktig når man er her inne, for man trenger oppmuntring, for det er ganske tøft i tider, og da trenger man ros. Men dere virker som en arbeidsom gjeng, da. Det er god driv, det er ikke så mange som er skal latskap og spore. Geir-Ove, hvordan ser du på denne gjengen her? Er det noen her som
ikke bidrar til fellesskapet. Noen gjør mer enn andre. Og det er jo enkelte som har stukket seg litt ut og gjort mye mindre enn andre. Kristian for eksempel, han har jo ikke gjort veldig mye. Men han har jo også hatt en skade hand. Så han har jo en unnskyldning der. Når han ikke får vært med på de oppgavene som ja, resten av gruppa har vært med på, da, så kommer han kanskje ikke like tett inn på resten av gjengen. Sånn som for eksempel, vi ute i skogen kommet veldig, blitt nært knyttet til hverandre. Jeg føler at du er en liten outsider nå, eller? Nei, det føler jeg absolutt ikke. Det er jo noen man har bedre kontakt med enn andre, men sånn vil det jo alltid være. For det vil jo sikkert være noen forandringer på det også, men man skal ikke ha for god kontakt, for det kan fort bli lurt drill rundt. Nå kommer Hugo og Ruben snart. De skal kjempe her, rett foran dere. Hva er lurt å velge Hugo som første kjempe, synes du, Kristian? Jeg synes det var egentlig veldig lurt å velge Hugo som første kjempe, fordi han bidro til å dra trivselen i gruppa ganske kraftig ned, i hvert fall for min del, og jeg vet at det er for et par andres del. Og da, hvis trivselen synker, så synker også motivasjonen. Er du andre enig i det? Etter den første uka hvor han var storbonde og snakket til meg som jeg skulle vært 7 år gammel, så har jeg egentlig aldri greid å på en måte trekke han opp igjen. Hva tenker du, Amin? Jeg følte at han er en ganske ærlig type, selv om det er mange som tviler på det. Men jeg føler det var et litt ulogisk og utaktisk valg. Hvorfor det? For jeg føler at Hugo er en kar vi trenger til å klare ukesoppdraget. Og det var greit vi klarte denne uka her, men neste uke er ikke sikkert vi klarer det. Det er taktisk for henne å ta det også hvis det gjør at hun trives bedre her inne og får større motivasjon. For da vil du kjempe videre for å bli her på farmen, så det er jo et taktisk valg også. Jeg tror jenter og gutter her inne tenker veldig ulikt på hva de ser for som taktisk. Jeg vil si at det er taktisk å ja, velge etter trivsel. Ingen? Ja, jeg står ved valget mitt 120%. Hugo nedsetter min trivsel her. Jeg synes han har en væremåte å vise veldig lite respekt overfor andre mennesker sine egenskaper. At han dreper litt av kreativiteten hos mange i gruppen, for at de faktisk ikke tør å vise hva de kan. Hva mister dere hvis Ruben må dra, da? Vigdis? Ruben er en gledespreder, og så er han veldig dyktig til å arbeide, og så er det aldri noe vanskelig å spørre han da, hvis vi trenger hjelp til noen ting. Så det blir trist å miste Ruben. Veldig god gutt. Ruben har bestemt at det skal kjempes i slegge. Det var ikke stor overraskelse, men Amin er litt usikker. Jeg tror slegge blir litt vanskelig for den, i og med at godeste Hugo El Grande har sagt at det er ingen som kan slå han i slegge. Vigdis, kan vinne. Jeg har ikke noe sansen for Hugo, da, så jeg synes det må bli trist hvis Ruben ryk. Ruben har en mye mer positiv innvirkning på gruppa enn Hugo har, og vi vil trives og motiveres og jobbe mye bedre sammen med å få tilbake Ruben enn å få tilbake Hugo. Silje, hvem tror du vinner? Jeg synes det er veldig vanskelig valg, fordi de er like sterke begge to. Jeg er nok redd for at Hugo er litt sterkere. Jeg håper selvfølgelig Ruben vinner, både fordi han er en veldig god venn og fordi Hugo er en av mine største konkurrenter. Ingunn. Hvordan blir det for deg på gården hvis Hugo kommer tilbake? Det kan bli spennende. Hvis han har tenkt å straffe meg eller et eller annet sånt, så får han bare gjøre det. Jeg håper at jeg ikke lar meg påvirke noe særlig av det. Alle vil at Ruben skal vinne. Vi får se. Vi tar imot våre to kjemper. Velkommen hit. Velkommen. Takk. Ruben, du har valgt slegge. Angrer du på valget nå? Nei, jeg gjør ikke. Reglene i slegge er enkle. Dere får 5 sånne nagler hver. Og er slegge. Hvis jeg klarer ferdig å gå, så gjelder det å få de 5 naglene så raskt som mulig ned i deres stokk.
Legg merke til at naglene har to små tapper. De må være i berøring med treet. Er de ikke nede i treet, så er ikke naglen godkjent. Hugo, dine nagler skal inn i de røde feltene. Ruben, dine nagler skal i de blå feltene. En nagle i hvert felt. Da kan dere innta plassene hvis det ikke er flere spørsmål. Vær så god. Hugo, er du klar? Yes. Ruben, er du klar? Klar. Måtte den beste vinne. Lykke til. Klar, ferdig, slå! Der har Hugo fått én nagle nedi. Ruben har fått én nagle nedi. Hugo har fått to. Kom igjen! Kom igjen! Ruben har snart fått nedi to. Hugo fire nedi. Ruben har tre. Der har Hugo fått alle sine nedi. Gratulerer. Du har vunnet en ny uke på farmen. Takk. Steike seg. Nå vil jeg også hjem. Ta imot hyllesten fra de andre. Sorry, altså. Gratulerer. Jeg var kjempeflink. Åh, takk! Du var for skuffa. Ikke var for skuffa du var vel. Hva skjedde? Nei, jeg har vel ikke noe mer å gi enn det der. Han var nok bedre enn meg bare, rett og slett. Du får ta farvel med andre, så snakkes vi snart. Det er godt. Åh, det er godt. Vi ses. Så trist, Ruben. Vi vil savne deg. Ha det godt, Amin. Jeg liker deg veldig godt. Bare så du vet. Vi bor nært, tror jeg. Vi ses igjen. Vi gjør det. Store mann. Jeg tror det var mange inne, av mine venner der inne som ble skuffet at jeg ikke klarte det. Så jeg hadde lyst til at jeg skulle komme tilbake igjen. Og det var vel det som plaget meg mest, var at jeg er nødt til å forlate og ikke komme tilbake til de som har lyst til å ha meg der. Det var en litt ekkel følelse med det samme. Det var det første jeg tenkte på. Det hadde vel vært litt rart hvis jeg skulle vært veldig glad for at Hugo vant tvekampen. Det var jo tross alt jeg som stemte han som første kjempe. Når først det skulle skje, så må jeg bare ta det for det det er. Så i utgangspunktet så kommer jeg til å la ting gå som vanlig og satser på at det går seg til. I neste episode av Farmen. Jeg må være den jeg er. Og i uka her nå skal jeg være en arbeider som hører etter. Ja. Det er viktig det da. Skal ikke ha noe kommando. Nei. Jeg tviler jo på at en natt på en hytte kan endre en person så mye, men vi får se. Det lukter baby. Det lukter baby og litt sur melk. Det er det baby lukter for så vidt.